Uff, jeg hadde jo jolabord for helg da. Ja, det gikk dårlig, kjenner jeg. Det gikk ikke helt bra. Så har jeg jo to svære vakter der da, og så de heiver jo ut, for jeg hadde jo legget... Var det på Iris? Ja, det var ikke bodybuilder. Så heiver de ut to av folkene mine, og så sa jeg at det er greit at du hiver de ut, men ta deg litt med ro da. Så som sagt, så gjort, så heiver jo ut vaktene da. Du har... Nei, men ja, en maskinkjører og Martin Heggøy faktisk, de bare ut vaktene, og så låste vi døra, de ramlet jo ut forbi, og så låste vi døra. Og så kom politiet, og så var hele sirkuset i gang igjen. Så dere kastet ut vaktene og låste de ut fra ja. Jobben deres, liksom? Ja. Jeg angrer jo på det etterpå da. Jeg hadde ikke 10 år synes det. Ja, men sto de utenfor der og skrek da? Nei, de ramlet jo da, så vi ramlet jo opp på de, så jeg har jo kjøpt nye telefoner til det, alt mulig her nå da, for å ordne opp i dette her.